jeg kan tenke meg at det er liksom en del av geografisjangeren eller et eller annet, at man skal ha en traumatisk barndom, men at man bør ikke ha det traumatisk som 30-åring. Det er en viss for å være en god forfatter. Ja, altså det er flere ting men, som virker her, men en... jeg las akkurat Georg Brandes sin selvbiografi. Og hvis han leser den, så er jo det en historie om hans kamp mot det ortodoxe, religiøse, fordomsfulle Danmark. Og den historien om det moderne gjennombrøtet har kommet til å prege veldig mye av den generelle historien. Og så er det nok med måten kunst og litteratur virker på. Hvis du skal være liksom en sann kunstner, så skal du helst ikke ha et stort publikum. Altså det er nok med å konstruere den høye, store liksom avantgarde-kunsten. Den har et bittelite publikum, og så blir den anerkjent først i ettertid. Men faktum er jo at Ibsens historie var motsatt. Men altså hele denne tanken om at de litterære gjennombruddsforfatterne var kompromissløse, det var før sin tid, de møtte uforstand og slik. Det er jo en del også av historien om den moderne litteraturen. Og så endelig så er det et annet motiv som er litt, som jeg tror spiller en viss rolle, og det er måten intellektuelle og forfattere i et lite land, måten de tenker om seg selv på, de tenker om seg selv som europeiske, de ligger liksom før sine samtidige, det er kosmopolitter, det er et vitt utsyn, mens de fleste av oss andre er liksom litt innsauset i snevere, lokale, nasjonale perspektiv, mens de da har kontakt med de ute. Og en kan se hvor det står Ibsen og Munch og slike figurer blir en måte for deg å forme sin egen identitet på. Altså Bjørneboe for eksempel skulle skrive om hvor forferdelig Ibsen og Munch hadde det hjemme. Det er typisk, det inngår i en kunstnermyte om den misforståtte kunstneren som må ut i verden. Og det er kanskje spesielt av i små samfunn at du får den måten, at dette blir en måte for intellektuelle å posisjonere seg på og tenke om forholdet mellom sentrum og periferi på. Så det er mange ting som virker sammen til å, på en måte som er litt rart da, å si at ja, vi har en stor forfatter, og han var miskjent hjemme i sin samtid. Litt pussig historie, men så er det også noe med at hvis Ibsen skal være verdenslitteratur, så er det vanskelig å gjøre han for lokal. Så det er liksom en motsetning mellom det å være en nasjonal lokalforfatter og det å være verdenslitteratur. Så det får et problem der. Jeg så for eksempel Harry Fett, han var jo veldig opptatt av å bevare deler av Skien. Og Harry Fett laget et uttrykk, Ibsens norske verdensdrama. Og det er litt interessant å tenke på at det begrepet aldri har slått gjennom. For det er en slags motsetning i det å snakke om norsk og verdensdrama. Norsk blir for lite. Hvis det er verdensdrama, så kan det ikke være norsk. Det er liksom en motsetning der. En slik motsetning er det ikke i Frankrike, eller på engelsk, eller på tysk, men på norsk, så gjør ikke det helt sammen. Ja, så det... Og så, ja, endelig da. Også litt slående å se på nekrologene da Ibsen døde, at da ser en veldig ulike konstruksjoner av Ibsen. Den sosialdemokratiske pressa, der er det Ibsen mot borgerskapet. Og så vi på den 17. mai, altså det er landsmål og bygder og bygdekultur, der er det Ibsen mot den høye, dekadente europeiske kulturen. Og så er det konservative, Morgenbladet Aftenposten, der er det Ibsen mot Norge. Og den versjonen er jo den som har slått igjennom. Ibsen står i motsetning til Norge. Det er jo litt rart, for litteraturvitenskapen henter jo på en måte legitimitet fra nasjonsbygging, eller, altså, det er jo i litteraturhistoriens interesse at Ibsen er så norsk som mulig. Og da er det også litt rart at allikevel er denne forfatteren vitten har på en måte trumfet de føringene som ligger i litteraturvitenskapen. Ja. I forhold til det at han måtte, altså han fant forløsning i eksilet, sant? Det er når han kommer og flytter utenlands, da kan han endelig puste fritt og skrive skikkelig og... Ja, det er spenning der, altså, som er... Som har med det å gjøre at Ibsen har skrivet på et lite språk, tilhører et perifer litterær samfunn. Mm. Og da er det på en måte grenser for hvor nasjonal du kan gjøre den, samtidig som man selvsagt er det store navnet i norsk litteraturhistorie. Mm. Men jeg tenker hvis man ikke ser så veldig nøye på kildene, men bare tenker litt sånn intuitivt, så kan det jo også virke
tenke som common sense at en som vil bli dramatiker i 1850 kanskje nødvendigvis måtte slite i noen år. I hvert fall hvis du tenker i dag, hvis noen tar liksom litt lett på videregående skole fordi at du skal bli dramatiker, så har du jo misforstått et eller annet fundamentalt. Og i dag har vi stipendordninger, vi har dramatikerkurs, sikkert har vi, ja, sant, men på Ibsens tid i 1850 så må det ha vært så utrolig livsfjernt. Ja, det er rart, altså. Det er jo en slående slike selvkjensle ved Ibsen, altså en tro på at dette kan han. Det spørs jo da om han hadde flere, tenkte på flere muligheter når det kom til 1850. Han tok jo tegneundervisning, og han, det ser ut som at han, ja, det er også en mulig fremtidsbane på den tid, så blir det etter hvert litteraturen. Nei, det er jo litt påfallende å være en ung mann og bestemme seg for å bli en forfatter på den tid, da det knapt finnes den litteratur her i landet, altså det er veldig lite. Det finnes en dansk litteratur som er stor, den var jo på en måte også en del av norsk litteratur, men det er jo liksom Bergland og Velhaven, og så er det ikke veldig mye annet, og så... Men plutselig i løpet av kort tid da, så er det ganske mange som bestemmer seg for dette. Du er Bjørnson og Ibsen, og så kommer etter hvert og Lee og Camilla Collett, og så videre. Så det er veldig vanskelig å forklare det. Det er jo noe med... Altså, det var jo bare Henrik som ble Ibsen. Det var ikke Nikolai, eller Ole, eller Hedvig. Det er liksom bare Henrik, så det er jo klart noe spesielt individuelt her, som du ikke kan forklare bort. Men så er det jo også da en utrolig heldig timing. Altså, Ibsen greier ikke å komme inn på universitetet, han stryker jo i gresk og matematikk. Jeg sammenlignet, eller så en studie av franske teaterforfattere. Paris dominerer teater i Europa. Og det som er store på det franske teatret, det tjente ikke masse penger, det var kjemperik.